Hei, god aften. Det feilingen sine. Du skal snart få høre en nydelig episode av Rune Allstars. Her i It's pumping! It's pumping! We need to go surfing! I'm just driven past yours now. Let's go surfing. Vigtel. Or Vigtel. Up to you. Choose your weapon of choice. Choose your poison. Meet me there. Let's surf. I'm ready. I'm hungry. Ah! Hei, dette Magne G. Hodne, og nå har vi på Reve Allstar. Nyt det. Jeg tenker, alle kan vel komme seg inn i en tub. Ja. Hvis det en tub der, så kommer du vel inn igjen. Ja, men altså nå... Hei, Ivar her. Du skal nå få høre første del av meg og Sjur fra Finnøy sin samtale med globetrotter Jørn Bjørn Augestad fra Finnøy, som er den yngste nordmann til å besøke alle verdens land. Dette er del 1, ja. Del 2 finner du i Reve Allstars-feeden. Hjertelig velkommen til en ny episode av Reve Allstars, direkte innenfra spygerteltet på Reve. Mitt navn er Ivar, som så mange ganger før, og her sitter jeg i spygerteltet med shorts og ragsokker. God dag, Sjur fra Finnøy, velkommen til spygerteltet. Tusen takk for det, Ivar. Hvordan går det? En glede å være her. Ja, takk, like måte. Her, bare bra, Ivar. Ja, altså nå jeg gleder meg sånn til å komme i gang, at jeg har aldri vært så rask i en intro hele mitt liv før. Og egentlig er jo, det er jo en stor ære at du er tilbake igjen i spygerteltet, Sjur. Det er en stund siden. Ja, det er en stund siden. Altså, du er jo en av de... Du er den mest legendariske karakteren i hele Reve Allstars-universet. Jeg bare sier dette sånn at du føler press fra starten. Det er bra, ja. Men det stemmer jo. Ja, det stemmer. Det er sant. Hva syk lyd var det? Ja, fuck det. Dette er jævla greiene her. Det er ingen som ramponerer en intro som deg, Ivar. I dag så var jeg på Coop-en på Åre, der jeg pleier å gå. Der er det fint. Det er min nærbutikk. Og så er det sånn at du er jo så glad i sånn miljølyd og contentum og sånt noe. Så da tenkte jeg at jeg skulle kjøpe tre kinderegg, sånn som vi har gjort før noen ganger. Hvor det blir liksom, det blir en festlig samtale om hva som er oppe i kinderegg. Det blir liksom, hvor spiser du kinderegg? Og så må du liksom sette sammen leker og så videre. Det er men det hadde de ikke. Nei, sant. Vet du hvorfor de har sluttet seg kinderegg på... Ja, det er helt på Coop-en bare. Nei, det vet du bare. Det er en av de syke konsekvensene av krigen i Irak antagelig, at det er ikke mer. Det de bruker for å lage de der kinderegg er antagelig tomt. I Irak, ja. Ukraina. Vi skal innom Irak senere, det var derfor jeg sa det. Du sendte jo en melding til meg og informerte meg om at det var alt for få gjester fra Finnøy i spigerteltet om dagen. Det er det. Det har jo vært en del folk fra Finnøy, så det er jo ikke et ukjent fenomen. Jeg har vært her, og Stine. Ja, Stine med... To. Stine med... Eines Vastveit. Ja, Eines Vastveit. Ja. Det er jo to mer enn dere kom fra Randøy eller fra Fister for den saks skyld. Men du vil ha en til fra Finnøy? En til fra Finnøy, en fra Fåbakkene, min gamle nabo Jørn Bjørn Augestad. Ja, god dag Jørn Bjørn. God dag. Velkommen til spygerteltet. Takk for det. Du kom altså i dag med et brett med fargerike pastiller og... Fortell. Ja, jeg har vært mye på pillene de siste. Jeg har egentlig låget på sykehuset med en sånn infeksjon etter å bruke beinet. Ja. Det er en ganske kjedelig ting å få. For det første må du ligge på sykehuset og få masse sprøyter, og så fortsetter de en måned etterpå med masse piller. Ja, jeg minner om at jeg googlet deg, og det sto at du hadde krasjt en bil i Iran, eller hva for noe. Kanskje du bare tar oss gjennom den veldig kjapt? Ja, det er jo 2 måneder siden nå, når jeg var på biltur
En piltur hadde foregått i 2 måneder allerede. Yep. Og nå var det ikke jeg som kjørte, det var jenta, det må ses. Så hun kanskje var litt stresset, så det, det som skjedde da var at hun kjørte litt ut i grøft, og når det kom en lastebil imot, og dro bilen opp på veien igjen, og sammen med front til front med den store lastebilen. Og jeg sånn jo at det blir en sånn vridning mot høyre, og så en rask vridning mot venstre. Ja, akkurat. Fort, tregt, altså... fortell om impacten. Det var nok litt for fort. Jeg kunne foretrekke at det var litt, ja, du kjørte litt senere akkurat da. For ja, det var sikkert nærmere 100. Ja. Så det smeller ganske godt. Hva tenker du da når det smeller? Ikke for å rippe opp i gamle traumer, men, eller nye traumer er det vel kanskje? Ja, jeg husker et par sekunder, eller det var kanskje millisekunder før, hvor jeg tenkte at dette er sitt. Men så våkna jeg til meg selv, kanskje sånn 5 minutter etterpå. Og da var foten min helt oppe på brystet. Så den, var, den visste jeg at det var knekt. Ja. Og hva gjør du da, når du har knekt en fot i Iran? Nei, det var ikke så mye jeg kunne gjøre, enten å vente på at ambulansen kom og dro meg ut. Og så var det ikke noe mer jeg kunne gjøre på sykehuset. Jeg kunne ikke gå. Nei. Så jeg hadde et lite landsbysykehus med 4 rom og ja, en doktor og... Han hadde kniver og fikk operert meg. Men det sluttet ikke der, for han satte ned plata, og jeg kom meg hjem. Ja. Og etter 6 uker, når jeg da skulle på kontroll her i Norge, så fant jeg ut den plata var knekt, eller det var skruen i hvert fall. Så foten min hadde ikke, ja, det var egentlig tilbake til dag 1 eller 0. Så, måtte du inn igjen og operere den ut, eller hvordan er det det fungerer? Jeg måtte operere den ut, og så fikk jeg stang inn i foten min igjen da. Altså det er jo en ironi dette, at du knekker et bein og så setter du inn en plade, og så knekker den også. Er det ironisk det, Sjo? Jeg vet ikke om det er ironisk, men det er ganske kjipt. Ja, det er surt. Jeg tenkte sånn, det er ganske grei opplevelse å ha med seg egentlig å bruke en bein det første gangen. Ja, jeg stod jo på snowboard og alt mulig, men da når jeg kom på sykehuset og fant ut at den var knokken på 9, den kunne godt vært foruten. Ja, vi får le litt sånn, hva heter det, sort humor ut av det, det er også veldig kjipt. Så nå er du altså da på rekonvalens, og du har noen piller som gjør at du overlever her i livet. Ja. Godt. Da sier vi god morgen på en herlig onsdag. Klokka den 10:30, vær lett over syv i det vi setter i gang med Sabrina med Voice Boys Boys. Altså, biltur i Iran, det er jo, det teaser jo litt hva det skal gå i dette her. Aller først, Sjur, denne kjorta jeg har på meg i dag. Ja. Jeg tok ikke på den med vilje, men jeg kom på det nå. Denne er en t-kjorte, eller en kjorte som er da rød og blå. Den kjøpte jeg etter Ilderob la i havn i Halifax i Nova Scotia etter 30 dager med sodomi til havs. Ja, riktig. Dette er altså da Kanada t-kjorten min fra Seilasen med Slaverkongens båtreiser. Ja, ja. Det er altså globetrotter-kjorten min. Og Jørn, han er en globetrotter av rang. En forrektige. Hva er claim to fame? Altså, hva er rekorden din? På reising? Ja. Eller hva heter det? Heter det rekord? Hva er liksom, hva heter... Du har vel en rekord, eller? Hva er titlen? Tagline, altså det blir... Tagline, ja. Hva er tagline? Yngste nordmann til å reise til alle verdens land. Alle verdens land? Mm. Og hvor mange land er det i verden? Nei, det er en diskusjon vi kunne hatt her i et par timer, men jeg sier at det er 193 FN-medlemsland, så jeg forholder meg til FN. Ja. Mm. Og hvis du ikke forholder deg til FN? Nei, da kan du ha opp til 1200 land. Det er altså Legoland og Disneyland. Og det finnes evigt, egentlig. Men er det sånn Kosovo og sånne land som så er litt sånn... Ja, så Kosovo er ikke blant de. Taiwan er ikke blant de. Grønland og Færøyene. Og, ja. Har du vært i noen av disse? Ja, det er akkurat det jeg driver på med nå. Jeg reiste til land som ikke er land. Så ja. Jeg har skrevet om 54 av de så langt i boken min. Ja. Mm. Ok, dette må vi komme også tilbake inn til. Sjur, bare for å hente oss inn. Altså, hva er dere på Finnøy? Deres forhold til Jørn Bjørn? Mitt, ja, det, jeg vet ikke hva liksom Finnøy generelt, men Jørn er jo naboen min. Det er jo mitt forhold til Jørn. Og snarveien hjemme fra skolen hos meg, den gikk igjennom hagen. Eller langs steingaren til foran, ja. Opp liksom, opp langs huset til han, og så opp til meg da. Ja. Så det er liksom... Men jeg tenkte mer i den der, altså den hvite forstand, du har jo han Nils Abel, ikke han fra Finnøy?
Nei, det hender, hva heter han? Klein Persson, og han har masse kjendiser. Og Jørn Bjørn. Ja. Og Jørn Bjørn, ja. Hvor står han liksom i denne panteonen av kjente filmskikkelser? Nei, det på toppen da. Det på toppen. Toppen av, nei, ikke helt toppen, men ganske høyt oppe i Fåhadle. Ja. Og høyt oppe i Fåhadle, det automatisk litt høyt oppe på finnerangstigen. Er det sånn at de snakker litt om han på handelslag og sånt noe når de ser at det skjer? Altså, det må du bare gå ut ifra. Ja. Mm. Hvordan opplever du din egen stjernestatus på Finnøy? På Finnøy, nå er jeg jo på skolen og underviser en klasse med ukrainere, og jeg hører folk tiske sånn, det går han. Han har reist. De fra Ukraina? Nei, ja, de... Jeg har ikke sagt det til de enda, men at jeg liker å reise en gang. Det hadde men, vært på. Ja. Er det ikke en episode av Ute i vår hage, eller noe sånt, den, hvor Harald Eia er sånn, lærer for, sånn, med Down-syndrom, og så lærer han de opp til å synge sånn heia-rop om han selv. Poenget er at myndighetene frykter frelseren, fordi de vet at de med Downs er fremtidens folk. Det er det neste trinn på evolusjonen, for dette er edlere, reinere, mer følsomme og ærligere enn oss såkalt normale. Han klarer. Ja, innimellom. Dere kan være ganske sure også. Helt enig. Hvem er du oppe i alt dette her da? Jeg er Erik. Erik er best! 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 Jeg er ikke best, dere. Det er dere som er best. Dette er... Dette husker du ikke. Dette husker ikke jeg. Men det er jo til inspirasjon for Jørn, altså ny dansbønn. Jeg kan bare lære deg at her er det en legende du skal snakke. Ja, for det, Jørn han... kan jo avsløre at han snakket om i bilen og startet sitt eget land på Store. Ja. Så kan man jobbe inn noe sånn... Ja, jeg trenger den her. Gjørn i stan nasjonalisme der på sentralskolen på Finnøy. Best plassenter soldater i Ukraina. De er ganske ståfaste og kjempe. Shout-out til de. Du, kanskje du forklarer også bare fornavnet? Det er jo veldig spesielt. Ja, Sjur kaller meg Gjørn. Men det er noe... kun høre når jeg er på Finnøy. Mm. For jeg var født i Jørn, og levde mine første 18 år som Jørn. Ja. Så var det en dag, altså, jeg var på nærspill russetiden min, som 18-årig, som russ. Mm. Og da hadde vi tullet litt med det at du kunne bytte navn og legge til Bjørn og sånt. Og så gikk ikke båten min før sånn 10 på morgenen, så da gikk jeg gjennom Skattvest. Og så fulgte jeg en skjema med bare 4 felt, det tok meg maks 5 minutter. Ja. Og så tenkte jeg noe mer på det. Og så en måned senere da, så vekker mamma meg hjemme med et brev. Og da kan vi flire henne og si, her har noen skrevet feil navn, det står Jørn Bjørn. Og så sa jeg til at mamma, jeg heter Jørn Bjørn. Jeg bytter navn, for det må du si. Så siden den gang så kaller folk meg Jørn Bjørn, utenfor Finnøy. Men du foretrekker Jørn Bjørn selv? Ja, jeg er Jørn Bjørn. Ja, du er, hva mener du med det? At du identifiserer deg som en Jørn Bjørn, ikke en Jørn? Ja, absolutt. Jeg gjør det. Men for de som er fra Finnøy og har kjent meg som Bjørn hele livet, så går det ikke an å bytte. Og det samme gjelder de som kjenner meg som Jørn Bjørn. De kan ikke begynne å kalle meg Jørn. Okay. Men det, jeg mener du har jo tatt ansvar og gjør det eneste riktige når du først hittet Jørn og endrer navnet sitt til Jørn Bjørn. Det bør jo alle som heter Jørn gjøre sporen strekt. Det er faktisk en som har gjort det. Han heter Jørn Bjørn Fuller G, og han er en skuespiller. Han heter Jørn Bjørn Fuller G. Jeg tror han endrer. Du mener litt endrer et navn også. Han spiller fritt vilt. Og når jeg bytte navn, så sendte jeg en mail faktisk, at nå er det ikke den eneste etter Jørn Bjørn lenger. Og for du så kopierte han? Jeg forstod det sånn, eller jeg fant det ut etterpå da. Det var ikke derfor du gjorde det? Nei. Men det er humor. Det er humorbasert. Ja, altså det er jo en icebreaker da. Jeg har fått beskjed av liksom, når jeg har vært på jobbintervju sånn at jeg liksom merket meg navnet ditt, og jeg tror det bare er i min favør egentlig. Og heter Jørn Bjørn, ja på alle viktige arenaene. Altså hvis ikke det taler til din fordel, så har du ingenting der å gjøre. Nei. Jeg mener det er en setting du ikke vil være i hvis det ikke taler til din fordel. Jeg mener jo motsatt. Altså når du heter Jørn Bjørn, så legger du list og veldig høyt for at du skal være et sånn humormenneske. Men nå
nå får jeg litt tenninger. Nå må du holde denne deilige kjeften din litt igjen. For jeg hørte jo på 4160 Finnøy-podden. Ja. Den, altså, den, shout-out til den. Ja, den beste podden. Reve Olstad, altså i beste fall nummer to. Ja, det greit, jeg tåler det. Ja. Og der var jo Jørn Bjørn intervjuet, og der, dette ble litt sånn konfronterende. Vi tar det. For der sa du jo at det var lettere å hette Jørn Bjørn når du var ute og reiste. Ja, det er sant. Og det... Ja, den, jeg må si, den kjøper jeg ikke. Ok, når jeg var 20, blir det vel, så var jeg i USA og studerte. Og da sa jeg på første skoledag at jeg hette Jørn. Og det, reaksjonen jeg fikk da, det var sånn, Jørn, that's disgusting. Hva for det? Jørn, selvfølgelig. Ja, selvfølgelig. Så de sa bare på å komme et nytt, altså random name da. Så sa jeg, ok. Og da sa du Bjørn? Nei, jeg sa Sander. Okay. Så, og da havna liksom det på vitnemålet mitt i USA, det offisielle vitnemålet. Alle kalte meg det, læreren og alle. Så jeg har, altså skjært barn har mange navn da. Ja, veldig bra. Jeg kjenner at dette, altså vi må jo bare si, dette er en globetrotter spesial da. Ja. Deluxe. Jeg hadde jo også et sånn navneproblem når jeg var ute og reiste, jeg heter jo, ja, Ivar. Og så forkortet jeg navnet mitt til Ivo, altså Ivo. Og da, jeg mumler litt, og har litt mumlet stemme og dialekt, eller... Det er greit å skylle opp dialekt, og det er jo selvfølgelig mest meg selv. Men i hvert fall så endte det opp med flere ganger at jeg hilste på, altså 2 meter høy, og på den tiden så hadde jeg vel, jeg hadde dreads, noen sånne fattigmannsdreads som hadde lagt på et narspill før jeg reiste på tur. Så sa jeg, my name is Ivo, og så svarte de evil, altså, your name is evil, og så ble det greia, og jeg synes det var jævla flaut. Så da gikk jeg over til å kalle meg for Ibo etter hvert da. Men ja. Det, ja. Så det er flere mennesker der ute i verden som kun kjenner meg som enten Ivo eller Ibo, eller i noen tilfeller Ivel. Utrolig fløyt. Ja. Hvor skal vi hente oss inn her? Du kan jo bare kalle det hva du vil, si at du heter Johannes Paul, og folk vil jo tro at du heter Johannes Paul. Men jeg, for sjur heller ikke sånn, det glir ikke av tunga de fleste andre plasser enn i Rogaland. Så jeg pleier å dikte opp litt navn når jeg er ute og reiser, men problemet mitt er at jeg alltid glemmer ut hva jeg har sagt at jeg heter. Ja, ja. Sånn at jeg svarer ikke på det. Ja. Så du det her på God Morgen Norge? Det var det feteste jeg har sett. Hallo. Hei, Christian. Hei på deg. Har du fått med deg God Morgen Norge? Ser du på God Morgen Norge? Nei. Dette er med hun der Venke som lager mat på God Morgen Norge. Mellom hun og hun som sitter i sofaen og styrer showet da. Hør nå her. Og er tapt. Men blir det fette godt det du skal lage i dag da? Det blir fette godt, og det er fette sunt. Og så lurer jeg på om det blir fette godt. Nei. Fordi... Nei, spør meg. Det funker ikke. Det funker ikke. Nei. Vi kan ikke ha en globetrotter spesial uten å få litt info om Finnøy. Hva er din beste turisttips for Finnøy, Jørn Bjørn? Jeg liker å leve på det liksom... Det er farlige sider. Så jeg ble tatt en tur ned til Kolkheim. Ja. Hva mener du farlig? Nei, jeg reiser til Syrien, Afghanistan, Irak og liker meg egentlig best der. Så det tilsvarende på Finnøy ville vært Kolkheim da. Ja, altså her må vi ha litt tilleggsinformasjon. Hva er Kolkheim for noe? Det er jo den farligste plassen på Finnøy da. Det er ingen måte å ferdes trygt i Kolkheim på. Og det er bare en helt sånn legendarisk, hva det heter, når de har lagt veien, så har de dosert den helt feil, yes. I likhet med nesten alle andre veiene på Finnøy. Ja. Og det er alltid pisseglatt, og det er helt uoversiktlig, og... Du er nødt til å kjøre rasende fort. Så faren ligger i, altså... utformingen av veien, ikke av at du kan bli overfalt eller noe av den. Nei, overfalt av en bil på en måte.
Ok, det var turisttips 1. Du er jo, du må jo ha flere enn ett tips. Ja, jeg har ikke noen sånn skjulte trolltungen som jeg har funnet helt på toppen av Finnøy eller noe sånt. Nei, så, men du har kanskje noe annet? Ja, på Finnøy. Der har du jo selvfølgelig på forbakkene, der som jeg og Sjur bor. Ja. Har den fineste utsikt da. Altså, du kan gå på Vitting, gå på sånn der, akkurat de gjør i Hollywood, og se sånne kjendiser sine hus. Ja, ja. Og der får du på en måte to for en. Det er ikke meg og Jern. Ja, ja, ja. Ja, og vi nevner i fleng flere turisttips til Finnøy. Landasteinen. Landasteinen, helt klart. Ja. Jødeberget. Der har du Kopen. Judaberget, Jødeberget. Ja. Hva tenker du om skatepark på Judaberget forresten? Eller? Vi hadde jo på Afia, var det rampe. Men jeg vet ikke hvor den ble av. Men der satt jo Sjur, meg og Lana. Og konkurrerte om hvem skulle pisse lengst og så videre. Så, ja, ja. Kim, stemmer det. Ja, jeg tror han er jo finnerekord i det, tror jeg. I søvne eller i vågen tilstand? Det er kun i vågen tilstand. Jeg snakker om minutter, faktisk. Ja. Det er ikke lengst i lengde, men lengst i tid. Ja, vel spennende. Da kan jo alle dere som hører på dette her, så har lyst til å dra til Finnøy. Dere drar til Kålkaien og blir påkjørt av en bil. Og så har dere hele opplevelsen. Ja. Ta Kålkaien sist. Få med deg de andre greiene først. Du, også noe annet jeg lurer på med det samme. Du ser sånn reiseansvarlig, eller hva heter det, reiserne. Du er jo ikke alene om å reise ned. Jeg husker at jeg intervjuet en mann en gang som heter Gunnar Garfors, som var Norges første til å besøke alle verdens land. Og han var veldig entusiastisk og veldig nynorsk. Altså, hvordan er rivaleriet mellom deg og Gunnar Garfors? Jeg kjenner jo Gunnar, jeg vet han flere ganger. Jeg tror vi reiser på litt forskjellige måter. Men vi skriver bøker, vi reiser, vi holder foredrag, like inspirerer. Så altså Gunnar er jo en genial fyr. Han er jo en mester i forhold til logistikk og den slags, så han liker liksom å finne ut beste rutene for å for eksempel besøke alle fem kontinenter på ett øyne, eller den slags liksom. Så han går jo også med titelen verdens yngste hobbyreisende. Okay. Så det han sier at han er den første i verden til å ha besøkt alle land i tillegg til å jobbe fulltid. Så jeg vil si, besøker de på helger, og juleferie og påskeferie. Altså, har du helg, så tar du gjerne 3-4 afrikanske land på slengen. As you do. Det er gangster opplegg, altså. Mens du er... Nei, altså, jeg heiker Loffe litt på en annen måte. Ja. Men altså, det står stor respekt av det han har gjort. Han har fått til veldig mye, og jeg skal si at det er mye visum, for eksempel, å navigere seg mellom. Så, men det er annerledes da. Jeg tror ikke det er litt rivaleri i dette her Globetrotter-miljø-sjur. Nei, jeg vet ikke. Sånn, er det litt sånn prestasjonsbasert, eller? Ja, som jeg kunne jo sagt, hadde du, altså, hvem har vært i flest land, men når det kommer til det punktet at vi har vært i alle land, begge to. Så, men nå har jo han vært i alle land to ganger. Så da har han litt mer skrytet på seg enn meg da. Men du er fortsatt yngre enn han? Ja, det er jeg. Det vil jeg alltid være. Det er digg. men er det sånn, for du har jo, du jobber jo hardt, sant? Men er det sånn at du setter deg mål og jobber liksom strukturert mot å nå mål? Det som er etter, altså for de som har rundet 193 da, så finnes det en liste med 1281. Og da er det regioner av verden. Så da er det liksom, Norge for eksempel delt opp i 3 regioner. Har du vært på Kristiansand og Stavanger og sånn, så er det ikke det samme som har vært på Svalbard. Riktig. Så det er det samme kan du si om alle landene, så du har staten i USA og plasten i Russland og så videre. Så vi har liksom, vi logger jo reisene våre på det. Og det er også derfor jeg er litt sånn glad i å kjøre, for at du har fått kommet deg til masse regioner som du ikke kan nødvendigvis fly til, eller komme deg så lett til med offentlig transport. Tøft. Det skal vi komme tilbake igjen til, Sjur. Okay. Vi må bare begynne på begynnelsen. Hvordan startet denne fascinasjonen for reising? Det startet egentlig med Finnøy, for jeg bodde de første 16 år i min liv på Finnøy. Men når jeg var 16, så dro jeg til Østerrike og bodde der et år. Så jeg bodde hos en vertsfamilie. Hadde jo håpet å stå mest mulig på snowboard. Likte veldig godt det. Men jeg havnet helt feil del av landet. Hvor er man i Østerrike? Linz. Og du skal helst til liksom Salzburg eller Vorarlberg og sånt, forstår du? Ja. Ja. Så det er jo et stykke unna. Kunne du ikke skugle på det på forhånd? Ja, det var ikke mitt valg. Det er de som valgte meg, ikke jeg som valgte de. Jeg hadde jo, kunne jo helst bodde i en familie som bodde midt inn i skitrekket, men det... Fortell videre, det var ikke meningen å avbryte. Eller det var meningen å avbryte, men fortsett.
Ja, så da kom jeg der. Jeg hadde lånekasse, ikke bare altså lån, du får jo bare stipend, og da er det snakk om sånn 1200 kroner i måneden, så du må leve av. Mm. Så det ble ikke så mye snowboard da. Jeg fikk stått en gang. Men jeg fikk sitte veldig mye annet. Mm. Jeg skulket litt timer, og så gikk jeg over halvparten av fagene. Mm. Men da var vi liksom på heiketur til Slovakia og Tjekkia og mange sånne kjekke steder der. Så når jeg kom hjem til Finnøy etterpå, som 17-åring, så var jeg liksom ikke helt den samme. Det var litt sånn rotløs og følte at jeg ville litt ut igjen da. Mm. Dette minner meg om vår fortid som reisende, Kjur, i hvert fall noen av dine kumpaner fra Finnøy. Mm. Vi tok jo mye sånn multiple choice-fag, hvor det ikke var plikt oppmøte på eksamen. Nei, det var plikt oppmøte på eksamen naturligvis, men ikke på forelesningene. Så tok du kreative turer i mellomtiden frem til eksamen, og så tok du multiple choice, og så fikk du en fin idé. Ja, ja. Bare fløy hjemme fra Kuba i midten av november, en eller annen gang, og tok 18 eksamener rundt omkring, og så reiste jeg tilbake igjen. Og innkasserte halve stipendiet der. Mye lærere som går rundt med ganske mye duklige studiepoeng. Ja. Fikk mye psykologifag, husker jeg, og sånne der internasjonale studier og så videre. Ja vel, Jørn, da er du 17 år. Du har ikke blitt hette han Jørn Bjørn enda, men nei, du har blitt inspirert til å se verden. Ja, men jeg er nesten Jørn Bjørn, så når jeg ble Jørn Bjørn og var ferdig videregående, så dro jeg ut på utvekslingen, og da var det til USA. Bodde der et halvår, og så til Costa Rica et par måneder, og så var jeg i Sør-Afrika et halvår. Så den, altså på det tidspunktet var det gjerne ikke reise like mye. Da var det mer det å bo i et annet land og bli kjent med kultur og den slags. Ja, for hvor lenge må du egentlig være i et land før du liksom er inne i kulturen? Nei, det spørs litt. Altså, det spørs litt på hva plass og hvordan du er der. Altså, hvis du er på et charterhotell, så kan du jo være i 2 måneder uten å ha fått smakt noe av maten der. Og, ja, egentlig sett noe av kulturen. Du får jo veldig god charterkultur da. Ja, altså, ja det er jo en egen kultur det, egentlig. Djup innsikt i charterkultur. Ja. Men hvis du ikke er på charterhotell? Ja, hvis du bor hjemme hos folk, og spiser alt det de spiser, og går på akkurat samme doene og sånn, så blir det ganske fort kjent, vil jeg si. Mm. Så det kan skje i løpet av timer, dager og uker, det. Veldig bra. Og så, hvordan får en råd til å dra på disse turene? Hvordan støtter du dette her økonomisk? Ja, det får jeg spørsmål om veldig ofte. Helt enkelt. Ja, det er ikke bare å prøve å liksom klemme ut mest uten å tenke om tur på de små sparetipsene. Men du må liksom gå litt mer drastisk til vers. Så jeg har bodd et år i en mobil. Jeg har bodd et år i telt for å spare. Altså jeg sparer egentlig alle pengene mine for å reise. Dette spørsmålet har jeg jo fått veldig mye. Altså jeg har ikke reist like mye som Jørn i det hele tatt. Men jeg har vel hva er det, 50 land eller noe sånt. Det, jo, det som folk ofte glemmer er jo at det som er dyrt er å bo i Norge. Ja, ja. Det koster mer å sitte på sofaen hjemme. Det er helt sant. Men det er jo klart det er ingen plass du tjener mer penger enn i Norge. Så da er jo kluet å spare opp penger og bo billig, sånn som du gjorde det. Så for meg har det vært nok å jobbe en sommer i Norge, så kan jeg reise resten av året. Mm. Så nå er jeg for eksempel hjemme. Jeg bor all inclusive hjemme hos mamma og pappa. Mm. Og kan spare opp liksom en 70, 80, 100 eller hva som helst. Og så klarer vi fint resten av det. Og shout-out til Kjell og Klara. Ja, shout-out til Kjell og Klara. Gode folk. Men når du begynte å reise igjen, så det var jo ikke sånn at de lånekastenpengene var helt gratis. Du kjørte jo noen voksne opplegg med studiepoeng og styr der. Ja, ja. Det, altså min største sponsor og shout-out til det er jo lånekasten. Ja, shout-out. Så jeg tok en mastergrad på nett, blant annet. Jeg prøvde meg på det der online-kursen også. Da var det ornitologi om fugler. Hørte på fuglelyder og sånn mens vi var på reise. Er det sant? Ja. Det er jo, nå er du jo på ornitologenes paradis på Jæren. Ja, ja, ja. Helt klart. Men dette var i det høyskolen Nord-Trøndelag. Ok, ja. Og så var det bare synd for at de gjorde om hele den eksamen rett før jeg skulle ta den eksamen da. Mm. Så da funket ikke det. Men jeg fikk meg andre studiepoeng, for eksempel i tysk, som jeg hadde lært i Østerrike. Ja. Jeg tok en grad i noe språk og internasjonal kommunikasjon. Og så en mastergrad da i økonomi på reise. Hva er meritene dine? Hvordan utdannet er du? Jeg er jo en lektor på skolen. Ja. Så jeg har studert pedagogikk og så har jeg master. Ja. Hovedfag, sidefag og ped. Mm. Og disse fuglegreiene, det ble det ingenting ut av?
Nei, jeg fikk ikke det eneste studiepoeng i det, men jeg lærte mye fuglelyder for dem. Ja, det hadde nok pappa vært helt uenig med deg, Ivar, at du ikke fikk noe ut av det. Han hadde nok sagt av alle dine bragter, Jan, så er det det viktigste ja, ja. Du har lært. Jeg minner meg om den flotte fugleappen som mor mi lastet ned på et tidspunkt. Bird ID? Ja, det var sånn at du kunne spille, du kunne liksom bare holde, akkurat så Shazam er for musikk, sånn at du kunne holde den opp i luften, og så... Så skulle den da identifisere fuglene som var i nærheten. Og det viste seg at samtlige fugler på Itse i nærheten av der hytten til foreldrene mine ligger, det er grønnfink. det er smått utrolig. Tidlige prototyper antagelig av denne appen. Dette her, jeg tipper du har ikke blitt intervjuet så litt grunnig og sammenhengende før. Nei. Det skal vi jo komme tilbake til. Og så må vi bare si noe om reisefilosofi, for det er jo klart at å reise, det kan jo bli jævla dyrt hvis du bor på Femstjernes Hotel. Hvordan har du reist, Jørn? Jeg har bodd på Femstjernes Hotel også, men da har jeg couchsurfer der, altså bodd gratis. Så jeg bruker mye en applikasjon som heter Couchsurfing, og jeg møter folk på andre måter på nett. Det kan være alt fra Tinder til Instagram eller til, ja. Så bare si hei, jeg heter Jan Bjørn, jeg kommer til byen din, vil vise meg rundt. Og det har jeg gjort i folk som står i busskø, eller folk som, ja, altså folk som bare blir kjent med på stedet også, på gamle måten da. Ja, så rett og slett det er jo bare når du bor, eller når du sniger deg inn på folk, og egler deg inn på dem for å sove hos dem og sånt, så kommer du også tettere inn på kulturen når du bor billigere og alt dette her, eller det som er kluet. Absolutt. Har du noen... Oi, beklager. Ja. Nei, helt sant. Altså, for meg er det blitt en stor del av reisen. Det er liksom det å bli kjent med hvordan folk bor og sånt. Har du bodd på noen couchsurfing, Sjo? Ikke med app, nei. Med app. Jeg har jo bodd på noen sofa. Ja. Rundt omkring i verden. Ja, altså... Paris, en forstad i Paris, jeg havner i. Litt ut i noe skjeit i nabolag i Hamburg har jeg vært. Men ikke, nei, jeg tror ikke, nei, det er ikke det som, det er ikke det jeg pleier å ty til. Nei. Jeg ser jo forventningsfullt på deg, men du klarer ikke å levere. Nei da, jeg gjør ikke det. Altså, couchsurfing er jo helt genialt. Det er jo helt enormt genialt. Ikke så genialt kanskje hvis du er dame. Mer genialt for menn nå. Ja, kanskje. Jeg hører mye skrekkhistorier om damer som møter opp til, nei, hva heter det? Våkner opp til onanerende herrer og det hele. Men absolutt prøv det. Ok. Men det krever jo en ganske mye tillit til verden da. Det gjør det, og den har jeg. Og sånn. Ja, jeg liker å være litt sånn naive. Jeg liker å liksom komme med i full bøtta med tillit. For ofte så blir du møtt med samme mengden tillit da. Så det er egentlig min oppfordring til å stole litt mer på folk. Kanskje, altså som gutt og sånt, så har du bare alt å vinne på det. Og altså, couchsurfing betyr jo ikke bare at du sover på en sofa. Du kan jo bo på alt fra slummen i Liberia, der jeg fikk både dengue, feber og malaria på natten. Og til gjerne Femstjernes Hotell, hvor jeg bodde hos en sushi-sjef som hadde, vi fikk lov å dele ut ekstra rom på et Femstjernes Hotell, og altså vise så mye sushi ville. Nå er du på podcast med tid. Hvordan i alle dager gikk dette her, sikkert Femstjernes? Ja, på Mauritius, alle plasser. Ja. Det er jo ikke et billig sted å bo på Femstjernes heller. Men jeg fikk lov til å gå rundt på golfbanen og spille litt, og jeg fikk spise meg feit, og egentlig bare leve et godt liv. Ja, for da var du inne på den couchsurfing-siden. Ja. Og hva skjedde? Nei, jeg sendte melding til en som bodde i byen, og han fortalte meg ingenting om det hostellet. Nei, det var ikke hostellet akkurat, det var Femstjernes. Ja, men altså, den overnattingen har fortalt ingenting om det? Nei, så vi dro hjem til han først i byen, så jeg bodde der. Og så etter hvert så sa han, ja, jeg skal på jobb noen dager. Da sa han at jeg skal jobbe på det hotellet, Femstjernes, og komme til å bo der. Så hvis du vil, så kan du komme og bo med meg. Så da hadde han ekstra seng, ekstra rom på det hotellet. Så jeg sa, ja, litt. Ble gjerne med på det. Det er fett. Griper de mulighetene som kom. Ja. Og hva med denne her enstjernes-varianten? Var det i Liberia, du sa? Ja, det var, skal vi se. Altså, jeg bor i slummen. Jeg bodde i slummen, og da var det sånn type skur med betonggolv. Ingen strøm, så alt var liksom stearinlys. Jeg mener seg at det var liksom kloakk som rent gjennom, for det lukte i hvert fall veldig av det. Og masse mygger som liker seg egentlig veldig godt i sånn klam luft.
Så jeg var noen dager og begynte å bli syk. Og da dro jeg hjem. Jeg har hatt malaria 4 ganger, og jeg foretrekker egentlig heller å bli behandlet i Norge. Så jeg hoppet på første fly, og husker nesten ikke mellomlandingen i Storbritannia. Men jeg kom meg til Sola, og da ble jeg hentet med ambulanse og lagt inn på intensiven. Sykepleieren sa at jeg aldri sitt så høy feber. Jeg tror det var 41,8 eller noe sånt. Helt riktig. Altså, myggen er jo verdens farligste dyr, ikke sånn det henger sammen? Ja. Ja vel, Per. Ja vel, Ivar. Nå er det kuk. Ofte sommerkonkurranse på Reve Olstad-sambandet. Få det på, få det filmet. Nei, jeg tenker det er først og fremst flip up your phone eller your cameras eller whatever. Hva skal du filme? Hva skal du ta bilder? Alt som får deg til å le. Magisk. Send det på Reve Olstad sin Instagram-konto. Direkt inbox, tagg, hva som helst. Lykke til. Yes. Konge, du, jeg, hvor ofte pleier du bade i Reve Havn? Altså, jeg mener uten klær. Hvordan er Liberia fast? Er ikke det reknet som verdens minst levedyktige land en periode? Eller hva heter det? Verdens minst... Fortell, Jan, hør her, Ivar. Ta så fortell uavbrutt det du har lyst til om Liberia. Ja. Vær så god. Okay. Ja. Liberia er et land som er et av to land i Afrika, som ikke har vært en koloni, i tillegg til Etiopia. Og det er egentlig et land som har blitt opprettet av slaver som er frigjort fra USA og Amerika. Da. Så de har amerikanske dollar, og ja, lever ikke like stor velstand som USA akkurat. Så jeg havnet på et sånn faktisk bra surfested. Da. Det er en sånn sjekk på stranda. Og der bodde det en fyr som drev sin egen bar, selgte varmt øl. Han hadde liksom bare satt opp noe sånn driftwood på den stranden og lagt et sur. Så bodde jeg først hos han, og så havnet jeg i et skur, litt ut i slummen, og der sa det stopp for meg. Da var det nok Liberia for meg. Men jeg har sett noen kjimpanser ville, faktisk, fra båt. Det var ganske stort, ja. De er ganske, altså, se en kjimpans i øynene, da, det liksom, da leser du liksom tankene og føler at det er nesten som en menneske. Si mer om kjimpansene. Ja. Ja. Ja, altså, de er jo 98% genetisk like med oss, og vi var heldige å komme med båt, sånn at vi kommer til å komme ganske nært. For hvis ikke, så er det jo sånn at kjimpansen kan liksom rive filler et menneske, da. Det er ganske stort heller. Altså, et Julius-kjimpanse. Har du sett kjimpanser flere ganger? Ja, i Elfenbenskysten, men da var det bare oppe i treet nå. Og okay. Da var de sånn, bare kastet i liksom, jeg svarer ikke han ene kastet bæsj etter oss. Ja. Så de var ikke så veldig velkomne der, da. Altså, er kjimpanser uvanlige dyr også? Nei, men det er kanskje, for meg da, kanskje noe av det feiteste du kan se. Jeg tror ikke det er ganske vanskelig. Altså, i Elfenbenskysten måtte vi gå i veldig lang tid for å finne de kjimpansene. Og det var bare liksom noen få vi så i løpet av de timene vi gikk i skogen. Ok, villeste, beste dyreopplevelse du har hatt på reisen. Nå er vi med. Altså i hvert fall hvis vi veger oss inn i sånne der mest dramatiske øyeblikk og sånn, så har det vært mye med dyr å gjøre. Så det var en gang jeg padlet langs, hva var den elva i Botswana? Zambezi-elva? Nei, ja, Zambezi-elva kanskje. Ja. I alle fall, så bodde vi telt noen dager og padlet da. Og da var det en natt jeg hadde en flodtest ut forbi teltet mitt. Så jeg våkner opp og skal tisse, og da kikker jeg ut og kikker rett på rumpa til en flodtest. Fortell hvor snill eller farlig en flodtest er sånn generelt. De går vel for å være det farligste dyr i Afrika. Det er i hvert fall de som dreper flest mennesker. Etter mygg, da? Ja, men de er faktisk vegetarianere. Men det som er at de er veldig territoriale. Ja. Så jeg ville liksom ikke forstørre den flodhesten. Hva skjedde da med denne flodhesten som du så rett opp i røyre på? Nei, han tok sin tid, han. Han var liksom, han merket ikke at jeg var der. Så han gikk liksom og gresset, og jeg satt og tenkte, ok, jeg går ikke ut og pisser nå. Det måtte holde meg. Helt frem til den gikk vekk. Og det var egentlig det. Det er sjukt. Sjukt, men samtidig sånn antiklima. Skulle ønske at han gjorde et eller annet spennende? Nei, det skulle jeg vet hva, jeg jobber hos reiseagent, og da hadde jeg en historie med en flodtest, som hadde vært ut forbi telt en gang. Og flodtestene, de mennene, de har sånne hale som de sprer møkk og si med. Ja, fantastisk. Ja. Det må du se på YouTube. Du hører lyden om natt også, når det går med propellen på halen. Da. Du driter, og så er det en propell som går sånn at driten fyger til alle retninger. Det er noe av det vakreste som du kan se. I hvert fall så var det en som utenfor teltet til disse jentene da, fortalte de meg.
Og de hadde hatt han helt oppe i myggnettingen med rumpa den veien da. Så når han begynte å snurre den propellen sin, så havnet det liksom gjennom myggnettingen på de som lå der. Hva reisebyrå er det du jobber for, Jan Bjørn? Det var Killway Travels. Ja. Det var jeg i noen år. Vanskelig å se for seg at det finnes reisebyråene, men det gjør jo selvfølgelig det, og de legger jo til rette for den type ting. Liberia, jeg kan en morsomme fun fact om Liberia. George Weah er jo fra Liberia, han prøvde jo å bli president i Liberia for ikke så lenge siden, verdens beste fotballspiller i 1995. Mm. Og han arrangerte en gang en treningskamp i fotball, hvor et lag med pygmeer skulle være med og holde spiller på en av laget, og så både før og etter kampen så måtte de sitte i bur i kjellene. Så jeg tenker meg om så er det mulig at dette var Roger Miller, at det var i Kamerun, men det er vel en god historie. Dyr, ja. Har du hatt lyst til å fortelle om pygmeene i bur? Afrika. Det er 54 land da. Og det er jo litt sånn på motsatt side av ja, Kamerun og pygmeene. Ja, godt poeng. Skal vi se, vi har vært i Afrika, vi har sitt dyr. Skal vi ta en liten sånn fem raske, en liten sånn quiz, er du klar? Mm. Beste land, Jan Bjørn, hva er det? Mitt favorittland er Etiopia. Grei ut? Jo, det er verdens mest variert land, mener jeg. Altså for meg så er det en sånn fusion mellom India og Afrika, to steder jeg liker reise. Mm. Så maten der er litt sånn Tali-inspirert på et vis. De har kanskje spist på Godjo i Stavanger. Er det de der pannekagene? Yes, injera-brød, laget av teff. Og det er veldig næringsrikt. De er sagt å ha liksom verdens sunneste kosthold. Mm. De faste 200 dager i året faktisk, hvor de ikke skal spise kjøtt. Og de andre dagene de spiser nesten bare kjøtt. Mm. Altså alt kommer fra Etiopia, kaffen kommer fra derfra, mennesker kommer derfra, rastafari-kulturen kommer fra Etiopia. Mm. Og alt du kan tenke deg liksom, som vi har et system for, det har sitt eget system. Og det har med at det er et av to land da, som ikke har vært en koloni i Afrika. Yes. Så sitt eget skriftspråk, sitt eget sånn kalendersystem og alt mulig. Så du må alltid definere, altså snakker du om etiopisk tid, snakker du om resten av verden sin tid, når du sier klokke 6 for eksempel. Aha. For klokke 6 vil du si klokke 12, siden de starter dagen klokka 6 i stedet for 12. Det var ganske avansert. Ja, ok. Du trekker fra 6 timer. Riktig? Ja. Du, har ikke du vært i Etiopia, du? Jo, jeg har vært i Etiopia. Addis, det er jo ganske høyt oppe i luftet. Ja, ja jeg synes i hvert fall det. Gå rundt og ta en sånn ekstra pust av seg selv. Merke kroppen bare. Ja, ja. En liten ekstra. Så det er det ikke malaria, for eksempel. Det de har blant verdens billigste øl. Kostet 3 kroner for en halv liter. Ja. God kaffe har de også. Ja, og hva er typiske flotte ting å se i Etiopia? De har alt. Så hvis du liker den muslimske verden, står det øst. Hvis du liker faktisk jøder, mørke jøder. Ja. Og, hvis du liker mørke jøder. Ja, altså de har kristne, de har ortodoxe, så det er de som faster. Ja. Og så det som jeg liker best, det er sør i Omodalen, der har de sånn stammefolk. Så der var jeg så heldig jeg fikk være med på et bryllup. Ja. Og da var det sånn at mannen måtte klæske naken. Og hoppe naken over 7 okser. Så sier du. Ja, for altså det skal, da skal vi vise seg at han er klar for bryllupet da. Hoppe over altså sammenhengende 7, altså det er Evel Knievel. 7 sammenhengende okser. Ja, du stiller oksen opp, og så skal han springe fra bakken, og så opp, hoppe på den ene, så opp videre på den andre. Så det er liksom bare å sprette beina. Jeg tror dette er en skrømme, det kan ikke gå an. Nei, jeg har bilder, jeg skal vise deg. Etiopisk wipeout. Jep, det er det. Så det var mannen, og så damene. Her var det ikke snakk om bare damer, men alle liksom, hele familien da. Ja. De skulle vise hvor langt de var villige til å gå. For at i andre kulturer så gir du gjerne penger og gull og skyr og hva som helst når du skal gifte deg, for å vise hvor langt du er villige til å gå for familien. Ja. Mens der så skulle de la seg piskes til blods. Så ja. Damene de var også, ikke helt nakne, de hadde kjørt, men ikke noe på toppen. Ja. Og de hoppet opp og ned med sånn trompet, laget av kuhorn, og var helt euforiske i øynene i det de liksom bedte om å bli slått mer da. Så sånn får jeg det i sikkert 2-3 timer. Ja. Ja. Og så var det fest? Ja, det drikker de honningvin. Ja. Og denne stammen, og de har sånn der puta/stol som de går rundt med og bærer på, blant annet. Det er all slags sånn interessante tradisjoner, og det er mange forskjellige stammer. Sånn, i en annen stamme for eksempel, så var det sånn bryllupstradisjon at for at mannen skulle gifte seg,
så måtte han kunne løfte den landsbyens største stein og kaste den over skuldre på et is. Ja. Så, eller over hoved da. Så når han hadde gjort det, så var det klart for at han skulle gifte seg. Har du sett dette med dine egne øyne? Den, de kaller bulljumping-seremonien, den har jeg sett. Det har jeg. Den steinløftingen har jeg ikke. Men jeg synes godt vi kunne hatt noe sånt her. Det er liksom litt for lett å gifte seg. Ja, det er ganske. Det er ganske lett å gifte seg. Og lett å trege også. Ja, ja. Ikke sånn. Men har, de, hva, har du fått med deg noen skilsmisseritualer der i det? Nei, det vet jeg ikke hva som ikke. Verdens beste land, Saudi-Arabia. Nei, Saudi-Arabia. Jeg tenkte bare disse arbeider. Hva for seg er Saudi-Arabia? Verdens beste land, Etiopia. Kan du skrive under på at det er verdens beste land, Sjur? Ja, det Etiopia er fett, altså. Ja. Hva med verdens verste land? Nå er ikke lov å svare ingen. Nei, ikke. Du må definere altså, hva er verste. Du definerer. Ja, jeg definerer. Okay. Ja. Vi begynner verst på mat. Verst på mat er kanskje Kuba og Madagaskar. Ja. Og hvorfor? Hvorfor er Madagaskar så kjipe på mat? Altså, det er jo superfattig, så det de gjør, de koker ris. Altså, ris er jo 90% av maten deres. Mm. Og vannet fra risen, det drikker de alltid. Så når du spør om vann der, så er det risvann du får. Mm. Så har de ris, pluss kanskje et stykke fisk utveldig, eller så blir det liksom bare noen røtter eller hva som helst siden av. Så det er helt tørt, ingen sauser, ingen smak, ingen næring. Det er kjip mat. Og Etiopia er best på mat, eller? Nei, da skal du mer til Midtøsten, kanskje India. Jeg liker å ha mye smak i maten. De har forstått det i Etiopia også, men du blir ganske lei av å spise. Det er nesten bare det brødet liksom, til hvert måltid. Og sånt. Men jeg trodde Madagaskar hadde jævlig mye dyr og ja, fisk. Men du spurte om verst mat. Det var jo spørsmålet. Verst mat. Han går innom sånne lister nå. Okay, Filippinen har ganske dårlig mat forresten. Sånn det er KFC omtrent de spiser der. Det blir ringt. Og hva med Kuba? Nei, det er jo også ganske vanskelig å få tak i varer der. Sånn at vi har en felles kompis som prøvde å kjøpe en tannkost på Kuba en gang, og han måtte kjøpe det med tegnspråk. Det er noen av de dummeste jeg sitter hjemme til. Ja. Fortsett. Ja, nei, det kan være utfordrende for deg i god mat. Med mindre du da at det er sånn Varadero som er en sånn boble hvor du får Coca-Cola og alt du vil ha. Men du kan jo altså snakke med fiskerne, så får du god fisk og sånt. Men ellers er det ikke sauser og smak og sånt der. Hyggelig, mest gjestfrie mennesker. Da har du Algeri, Sudan, Irak, Iran og Pakistan. Vi var på verste land, så nå må du... Du hopper litt der. Minst gjestfri. Ja, helt krise hvis vi mister stringensen. Her, må ha god sammenheng. Ok, ja, det er verst, kjipest dyreliv, som er enten kjedelig eller farlig. Der du liksom, hvis du tenker på et land, ei, der var det... Altså, for meg er det motsetninger. Altså, det er farlig. Altså, det er jo liksom spennende å se løver og sånt. Så jeg vil ikke definere det verste dyrelivet som det som er mest farlig. Nei. Altså, tar du på safari i Afrika, ser disse flodhestene og løvene og tigeren og alt mulig, så er det jo beste liv. Det farligste dyrelivet har jo fortalt om det er en dritende flodhest. Ja, det er ganske farlig. Men beste dyrelivet, det vil jeg si Brasil, faktisk. Verste skummer på. Verste dyrelivet. Ja, du vil på det verste. Ja. Jeg er med på Borestrand og Perane. Hva kan jeg oppleve? Her kan du få ha surfekurs i nydelige forhold på Jæren, og komme og kose deg, ha en barbecue etterpå, god stemning og sandaler. Er det bra forhold her? Ja, og i dag er det jo helt prima. Så vi er heldige nå. Dette er en av landets beste, ikke det? Jo, uten tvil. Så da skal vi ut i bølgene? Visst. Hei, hei! Du har nå hørt første del av denne samtalen med Jørn Bjørn Augustad fra Finnøy. Del 2 finner du i Revolstadsfiden.